begynner så saktens å nærme oss kampstart her ifra Drammenshallen. Enten vi møter Scheid til kamp. Scheid, som et lag som kom seg helt til finalen I fjorårets Norges Cup. Spiller altså sin første kamp for turneringen. Scheid, ettersom at hullet I Bodø sleit med å komme seg frem I går. Kampen presenteres altså av NTNU I futsal. Det mulig å følge oss på sosiale medier, og vi har også et lite VIPs-nummer der som man ønsker å støtte laget. Vi kan ta en titt på kampene som har blitt spilt så langt for NTNU-lagene. Det ble altså spilt to kamper I går. NTNU sitt damelag møtte altså Solsiden I sin første kamp. Det endte med et forsmedelig 0-1 tap mot byrivalene. Deretter var det herrene sin tur som spilte 2-2 mot KFUM. En tett og gjenspilt kamp som herrelaget lenge ledet. Men til slutt så fikk KFUM en utligning. Det betyr at det viktige kamper for begge lagene I dag, med tanke på videre avansement. NTNU bør vinne denne kampen mot Scheid. Og nå nærmer vi oss kampstart. Og vi kan ta en titt på startoppstillingene. Først utover NTNU. I mål så har vi Marte Bjørhovde og Birte Kristiansen. Maren Kjelstad, Rikke Strandmann, Helene Riseth, Hedda Romslomeier, Iselin Søberg, Helene Mikkelsen, Lea Dale, Signe Buer, Julie Nervik Valstad, Sara Bjørgum Andersen, Marianne Buhaug og Eline Sofie Hesven. Scheid, de stille med følgende lag. Skal vi se om vi får grafikken opp hit. Scheid stille med Michaela Eriksson, Liselen Pedersen, Elise Gullhav Kvandal, Helene Inselseth, Siri Kristine Kollerud, Anna Balstavågen, Maren Haug Johansen, Malin Jensvold Knai, Lea Marlene van der Vel, Andrine Nevstad, Isabella Ademai, Maren Torsø, Idun Benjaminsen og Lotte Anker Berre. Og da nærmer vi oss kampstart. Det altså NTNU I sine karakteristiske grønne drakter som skal sette I gang denne kampen. Og vi setter så snart I gang. Skal vi se om vi klarer å få startet klokken denne gangen. Det spiller stalt som en løpende tid. Det vil si at klokken tikker og går, selv om ballen ute av spill. Det altså ett unntak til den løpende tiden, og det de to siste minutter I andre omgang. Der det altså blir to minutter med effektiv spilletid, helt på slutten av kampen. Og vi I gang. NTNU I grønt. Birte Kristiansen det altså som startet I mål for denne kampen. Marte Bjørhovde sto kampen mot Solsiden. Begge to jo med I bruttotroppen til landslaget. To fantastisk gode keepere på NTNU. Totalt seks spillere fra NTNU med på landslaget. Scheid har også flere landslagsaktuelle spillere. Et av de beste lagene I Oslo-regionen altså. NTNU på sin side. Vant den trønderske serien. Scheid vinner et hjørnespark her nå.
Chipper den inn, får en volley. Oi, det godt forsøk. Kan være veldig effektivt I futsal, disse volleyforsøka på corner. Har sett at flere av herrelaga benytter seg av det, utlæret blant annet. Et av de beste målene som har blitt skåret I årets sesong I norsk futsal, kom jo I kampen mellom NTNU og Solsiden tidligere I år I seriespillet. Da var det Solsiden som chippet inn på bakerste. Der Malik Kokkvold stod og banket den opp I motsatt spriss. Da han kom sendt til 1-1. Men her I Norges mesterskapet gikk altså Solsiden av med seieren. 1-0 I første kamp. Det fire lag I gruppen. NTNU, Skeid, Solsiden og Hulløy. NTNU får utkast her da. Bete Kristiansen roer ned. Det Dale. Prøver å finne Signe Buer. Lykkes nesten med den. Innspark til NTNU. Signe Buer. Spiller til Sara Andersen. Andersen med ball. Til Dale. Nå til Buer. Hardt press fra Skeid. Lykkes med det. Vinner ballen her. Kommer seg rundt langs kanten. Den kan bli farlig. Skitest. Og det skitest utenfor. For NTNU. Så slipper man unna med skrekken der. Skeid skumle på kontringen. Det jo et lag som har vært med I futsal lenge, Skeid. En klubb som har lange tradisjoner på herresiden I fotball, men har også kommet under kritikk for måten de behandler damelagene sine på. Det ikke alle klubber som like flinke på å prioritere begge kjønn. Slik det heldigvis ikke I NTNU. Her det viktig å gi like muligheter. Og gir man like muligheter, så får man knallgode futsalspillere. Og det vil man se her I dag. Helene Mikkelsen spiller til Lea Dahle og til Mikkelsen. Veggspill, Mikkelsen skyter. Åh, det en knallgod redning av Scheid sin keeper. Godt spill, NTNU. Kombinerer fint der, Mikkelsen og Dahle. God mulighet for NTNU. Får satt opp et veggspill der. Kom seg gjennom. Men så keeper god og kommer seg raskt ut. Godt veggspill igjen, Lea Dahle. Lea Dahle, nok en god redning. Og Scheid får klarert. Nå det bra spill fra NTNU. Lea Dahle som kombinerer på kanten. Kommer seg rundt for å avslutte. Og nå det Skeid som kan komme på kanten. Det godt gjort. Og det skudd. Og det går like utenfor stolpen. Fra nummer 24. Lea Marlene van der Veel. Birte Kristiansen. Skal sette I gang. Har vel knapt sett en bedre futsalkamp av en enkeltspiller enn en Birte Kristiansen hadde I studentet I Kroatia. En kamp sendt til 1-0. Mye takk av å være fabelaktig keeperspill. NTNU kom seg altså til semifinalen I studentet igjen. 2023. Tappte for Spania der. Her kan Skeid komme. Godt jobbet inn av Eline Hetsven. Prøver de spille seg fri bak. Lykkes nesten med det, men Skeid vinner ball. Kan komme på en skummel mulighet nå. Holder på ballen Skeid.
Van der Vel. Og så sitter ballen litt fast I bakken. Anthony kan prøve seg på en kontering. Men ballen går ute på sidelinjen. Kjært satt I gang. Prøver å chippe den igjennom. Der står Iselin Søberg. Van der Vel med ball. Godt gjort av Rikke Strandmann. Kommer seg opp langs kant. Får en spiller på seg og det godt for seg spiller Scheid. Ballen går utover sidelinja til utkast. Innspark til NTNU. Helt nede ved sidelinjen. Mikkelsen. Det Dale. Sara Andersen. Andersen og Mikkelsen også med I bruttotroppen til landslaget. Her kombinerer de fint. Andersen til Mikkelsen. Og lykkes nesten med den. Vinner den inn igjen. Hardt press. Ender med et innspark til NTNU. Andersen tar den kjapt, prøver å finne Dale. Den blir brutt. Så det bra presset av Marianne Buhaug som hindrer Scheid I å sette I gang en kontering. Innspark til Scheid. Spilt I snart 8 minutter denne første omgangen. 0-0 altså. Her kan Scheid komme. Det blir en god mulighet. Birte Kristiansen ute og takla. Viktig, viktig inngripen av NTNUs siste skanse. Helene Innselseth som nesten kommer seg gjennom der. Bakspilleren til Scheid kombinerer fint. NTNU. Andersen med ball. Til Dale. Nå kan du utfordre. Sara Andersen god med ball I beina. Kan dra av både en og to dame. Men her det Scheid som vinner ball og kan sette I gang et nytt angrep. Prøver å finne pivot. Torsø prøver å legge igjen. Blir et innspark til Scheid. Anna Vågen med innsparket. Og vi får et skudd, og det et hardt skudd. Men det en god redning av Birte Kristiansen. Scheid vinner nok et hjørnespark. Har en meget, meget god skuddfot. Bakspilleren til Scheid. Prøver en gang til. Får vi et nytt skudd. Den går heldigvis over. Lea Dale. Til Andersen. Her får vi en rotasjonsbevegelse. Flott lagt igjen av Eline Hesven. Andersen, kan du skyte inn I feltet? Og det en stor, stor mulighet. Nesten at Lea Dale får styrt den inn. Bra angrepsspill av NTNU. Fin, fin helflikk fra Eline Hesven. Halvspilt første omgang altså. NTNU kjører høyt press. Presser frem et innspark. I kampen mellom Hulløy og Solsiden så foregår på nabobanen, så stillingen 0-0. Signe Buer. Til Helene Riseth. Til Strandmann, til Riseth. Får press på seg. Ender med et innspark til NTNU. Strandmann. Det Buer. Strandmann. Godt gjort. Helene Hesven, kan du skyte? Hun skyter godt. Og det scoring! Det 1-0 til NTNU. Og det Signe Buer som setter den.
Är våkent med på returen där. Och Anthony går upp I ledelsen. Det 11 minuters spel. Entenvis første mål I dette Norges mesterskapet. Flott spill av Eline Hesven på kant der I forkant. Vennet av en skjedspiller for å fyre av. Nå det jubel på bane 2 også. Det solsiden som har gått opp I ledelsen mot Hulløy. Det bra for Entenvi. Frispark til Scheid. Hardt press fra Eline Riseth. Strandmann vinner den ballen. Får ikke helt kontroll på den. Scheid vinner et innspark. Og så blir det en farlighet, men Birte Kristiansen solid I klypen og plukker den. Setter raskt I gang til Line Hesven som prøver å chippe. Den går dessverre over for NTNU I sin del. Kjapp I gangsetning der fra Birte Kristiansen. Presist kast opp. Torsø med ball. Scheid. Prøver å sette I gang et angrep. Får press på seg der. Men de vinner et innspark. På midtbanen. Her kan Scheid komme. Får fyrt av en avslutning. Men Birte Kristiansen med på den. Strandmann. Mikkelsen. Strandmann. Triller ballen av NTNU. Se om det kommer noen bevegelser. Her får vi et løp fra Mikkelsen inn mot midten. Prøver å spille vegg med Lea Dahle, men Van der Vele med på den. Her kan Scheid komme. NTNU forsvarer seg godt. Lea Dahle, hun kjapp. Hun kjappest I hallen her. Like før hun klarer å gå hele veien, men Grønning Torsø klarer å få en takling. Scheid. Triller ball. Her kommer det rundt langs kant. Kan de få lagt det inn? Et godt spill av Van der Vel. Hun har utfordret langs kant flere ganger denne kampen. Vært farlig hver gang. Vinner en corner her, Scheid. Og vi har sett at skuddføttene til Scheid-spillerne, de meget, meget gode. Her får vi trekk. Den går ut av spill. NTNU kan sette I gang. Sara Andersen kan utfordre. Spiller Dahle. Hun kan I hvert fall utfordre. Hun kjapp I beina. Kommer seg nesten forbi to. Spiller ut til Marianne Bjørg, men den går utover sidelinjen. Pressspillet NTNU. Signe Buer vinner den ballen. Pressa. Men Scheid holder kulen. Finner pivot der, Scheid. Odin Benjaminsen som kommet inn på pivot. Signe Buer vinner ball. Spiller til Andersen. Andersen kommer seg rundt langs kant. Det godt gjort. Spiller inn I feltet. Der får vi nesten en avslutning fra Marianne Buhaug. Den går dessverre litt forbi hun. Scheid vinner et innspark. Klarer å spille seg opp langs kant. Benjaminsen mot Buer. Godt skjermet av Signe Buer. Utkast til NTNU. Mann Kjelstad kom til nå. Her kan Scheid komme. Han går ut
over sidelinja. Fire minutter igjen av den første omgangen. NTNU leder altså 1-0 etter skåring av Signe Buer. Kjellstad med ball til Mikkelsen. Den går gjennom laget ut til utkast fra Skeids keeper. Langt opp mot Torsø. Godt brutt av Riseth. Kan hun utfordre? Kan hun skyte? Får ikke skikkelig trøkk i den avslutningen. Helene Riseth. Her kommer Torsø igjen. Og det blir skummelt. Og det en takling. Og det frispark til Scheid. Det ser korrekt ut. Blir fort et gult kort til mann Kjelstad også. God vending fra mann Torsø som blir felt rett utenfor 6-meteren. Jeg mener det dømt frispark. Ja, det dømt utenfor. Og så tas det timeout med 3 minutter igjen på klokken. Det går 1 minutt med timeout, og i den anledning så kan vi takke turneringens sponsorer, Abel og Select. Select er jo et merke som har sponset norsk futsal over tid. Leverer meget ned i et gode futsalballet. Om jeg ikke tar feil, så er Eliteseriens balle laget av gjenbruksmateriale. Det er altså den første toppligaen med bærekraftig ball. Eliteserien i futsal i Norge. Nå er det skummelt frispark til Scheid. Vågen står klart til å trille den til Kvandal, eller blir det Van der Veel? Det blir Van der Veel. Hun skyter. Skyter i blokka. Går ut til en corner. Her får vi trekke fra Scheid. Kvandal skyter. Hun skyter hardt og hun skyter godt, men hun skyter over. Hadde den ballen gått litt lavere, tror jeg den hadde en meget, meget skummel retning. Oi. Skal vi se om vi kanskje har litt problemer med kamera. Det må vi så fall bare beklage. Vi har litt tekniske problemer med kamera. Og må bare unnskylde dersom kommentatoren forsvinner et lite sekund mens man fikser det. Vi må bare beklage, vi har problemer med teknikken her. I det Scheid skåret og utlignet.
Der det altså pause. Vi må bare beklage tekniske problemer på slutten av andre omgangen her. Vi har altså ikke kamera tilgjengelig I nærheten av der vi streamer ifra på grunn av ja, på grunn av beskjed ifra hallbestyreren. Det dessverre at man av og til opplever litt tekniske problemer når man bruker wifi-en til å streame kampen. Men nå vi altså klare for andre omgangen. Det 1-1 altså. Og igjen så må vi bare beklage at Scheid sitt mål, det kom ikke med på film. Då vi I gang med andre omgang. La oss håpe at teknikken spiller på lag med oss gjennom hele omgangen. Siste to minutter av den omgangen spilles altså med effektiv tid. Stillingen altså 1-1. Scheid med utligning helt på slutten. Av omgangen.
Tenui får firkratt skudd. Hedda Meier som kom til inn. Fikk sin trøkk I gårdsdagens kamp mot solsiden. Ser heldigvis ut til å ha gått bra. Det jo en av Tenui sine potensielle landslagsspillere. Tatt ut I bruttotroppen til Morten Ravlo. Corner til Tenui nå. Helene Riseth. Spiller til Meier. Meier skyter. Åh, det et godt, godt skudd. Den går via en Scheid-spiller ut til corner. Jeg hadde en meget, meget skummel retning. Jeg ser ikke sikkert bedre på streamen enn det jeg gjør her fra sidelinjen. Helene Riseth skal ta corneren for Tenui. Spiller til Hedemeier. Hedemeier skyter. Åh, det en fantastisk redning. Fra Scheid-keeper. Ny corner for Tenui. Her det skummelt. Helene Riseth får avslutta, men Scheid får klarert. Mann Kjelstad, Meier, Riseth, legger igjen. Åh, det like før Søberg retter den. Rekker den. Riseth vinner inn igjen. Kristiansen. Riseth, Meier, hun kan utfordre. Men det ikke lett å komme forbi Anna Vågen på Scheid. Scheid vinner et innspark. Tenui setter høyt press. Scheid kjører overtall. Tar med seg keeper opp nå. Keeper kommer ned igjen. Blir et utkast til Tenui. Mikkelsen, Andersen, Andersen kommer seg nesten rundt på kant, Vågen kjapp, og vinner et frispark, ser korrekt ut. Har vært meget god I det defensive arbeidet, Anna Vågen på Scheid. Innspark til Tenui, høyt oppe på... Banaldelen. Ender med et utkast. Ifra spillende trener, Liselin Pedersen. Og det kan de lykkes med. Her kommer Benjaminsen. Benjaminsen mot Mikkelsen. Så Birte Kristiansen og Helene Mikkelsen gode I det defensive arbeidet. Får ikke avsluttet der. Birgit Statter Benjaminsen. Godt gjort. Lea Dahle. Åh, det like før hun rekker den. Igjen det Helene Mikkelsen og Lea Dahle som kombinerer, men her vinner Sara Andersen ballen høyt opp I banen. Kan hun få et skudd? Godt forsvarsspill av Kvandal på Scheid. Åh nei, der fikk hun seg en trøkk inn I veggen, Sara Andersen. Tida skal stoppes. Skal vi stoppe tiden her også. Det skjer utenfor bildet. Håper det gikk bra. Ja da, det ser ut til å... Det ser ut til at det går greit. Sara Andersen får seg en liten trøkk I den duellen. Men hun tøff og reiser seg opp. Ser ut til hun skal spille videre også. Scheid. Prøver å kombinere, men... med et innspark. Utkast fra Kristiansen. Lang ball opp. Innspark til Tenui. Andersen skyter. Åh, den går utenfor. Her kan Scheid sette høyt trykk. Kvandal langs kant. Få press på seg. Benjaminsen holder på ball. Har to damer på seg. Ender med en corner til Scheid. Det hadde vært farlig på. Det
blir skummelt. Anthony prøver å sette i gang en kontering, lykkes ikke helt med det. minutter igjen av den andre omgangen. Stillingen 1-1. Liam Pedersen blir med opp I angrep. Kvandal. Kvandal kommer seg forbi, men den touchen blir litt lang. Lea Dahle prøver å finne Riset. Van der Vele med å bryte den. Blir den langskant, Van der Vele. Her får Hedda Meier et brudd. Hedda Meier kommer seg opp langskant, inn I feltet. Lea Dahle! Rett utenfor! En stor mulighet for NTNU. Hedda Meier og Lea Dahle som kombinerer fint. Sniker seg utenfor stolpen. En veldig, veldig målfarlig spiller, Lea Dahle. Viste det I midtnorske mesterskap. Og da det jo slik at Solskinn leder 3-0 mot Tulløy I Bodø. Hvis det skulle bli uavgjort her, så vil alt avhenge av hvordan disse to lagene gjør det mot Hulløy og Solsiden. Hulløy for NTNU sin del, Solsiden og Hulløy for Skjerd sin del. Her får de lagt igjen. Vågen. Det like før de kombinerer fint der. Kristiansen plukker, setter I gang kjapt. Søberg spiller til Helene Riset, men det blir brudd. Van der Vel god I det defensive arbeidet. Vågen med ball. Hardt press. Hedda Meier bryter. Hedda Meier kan skyte. Skyt selv. Godt gjort. Legger inn. Pedersen redder. Retur. Nå skjer det mye her. Enda med et innspark til Scheid. God mulighet for NTNU. Men Len Pedersen med på den. Vågen prøver å utfordre. Hedda Meier mot Vågen. Vågen utrolig god I det defensive arbeidet. Der kommer Helene Riset med en kanskje turneringens hardeste klarering. Enda med et innspark til Scheid. Hesven, tøff I presse. Det bra. Lea Dahle. Lea Pedersen. Det like før at NTNU får avslutte der. Sara Andersen med ball. Kan sette I gang her nå. Skyta. Får nesten en styring på den der Helene Mikkelsen. Men Lea Pedersen plukker den. Solsiden går opp I 4-0 på banen ved siden av oss. Kan du tolke det slik at NTNU bør ha en sjanse til å slå Hulløy. Solsiden Scheid, det kan bli en jevn og spennende kamp senere I dag. Endte med en 1-0-seier til Scheid I fjorårets NM. Lea Dahle. Corner til NTNU. Mikkelsen med corner. Får vi trekke nå. Hesven skyter. Via. Og via keeper ut I ny corner. Får en liten styring der, den ballen. Så Lise Lent Pedersen tar ingen sjanse og tupper den over til ny corner. Her blir sjanse. Den sniker seg utenfor stolpen. Helene Mikkelsen som får kjempa til seg ballen inn I feltet der. Det 10 minutter igjen av kampen. 9,5 for å være mer presis. Godt defensivt arbeid av NTNU. Innspark med Helene Mikkelsen.
Dale har med seg Hesven oppe på pivåna. Spiller til Sara Andersen. Mikkelsen. Hesven. Prøver å chippe den igjennom, men den går ut av spill. Scheid med innspark. Vandal. Kommer seg opp. Nei, den går ut av spill. Blir en til ny ball. 8 minutt og 45 sekunder igjen av denne andre omgangen. Siste to minuttene spilles altså med effektiv tid. Det vil si at da stoppes klokken når ballen ute av spill. NTNU med innspark, Hedda Maje. Den ballen blir litt for svak opp mot SVN, men NTNU vinner den inn igjen. Så kjemper Scheid hardt i presset og vinner den inn. Her kan de komme langs kant, men der Hedda Maje god, vinner ball. Kan kjøre kontering. Spiller til Søberg, Søberg opp langs kant. Til Maier, ned til Kjelstad. Kjelstad har med seg Esven på kant, spiller ut til Søberg på motsatt. Maier kommer seg nesten rundt, kommer seg. Åh, det like før han får kjempet til seg ballen der. Det blir en corner til NTNU. Scheid får klarert. Søberg skal ta den corneren utenfor kamerabildet dessverre. Her blir det skummelt, det blir scoring! Det Hedda Maje som setter den for NTNU. Og det kan være et veldig, veldig viktig mål, og da tar de timeout. Ja, det timeout på motsatt bane, beklager. Den klokken som var på streamen er altså et par sekunder feil, det må bare informere om. Det fordi at den styres manuelt. Her kan NTNU komme. Ja, blir frispark imot. Liselheim Pedersen opp på pivå. Torsø får frisparket imot seg, ser ut til. Mann Kjelstad med ball. Spiller ut til Mikkelsen, til Kjelstad. Kjelstad opp mot Riseth. Riseth kommer seg rundt langs kant, tar med seg Lea Dahl inn i feltet. Legger den på tvers, men den går gjennom feltet. En god, god mulighet for NTNU. Bare beklager, det var vel fort Iselin Søberg som var med inn i feltet der. Scheid. Ta med seg Liselheim Pedersen opp i angrep nå. Er god med ballen i beina. Skjærkeeperen, her kan de komme på et skummelt angrep. Van der Vel får nesten tak på den. Det er en god klarering fra Iselin Søberg. Skummel i overtalsspillet sitt, Scheid. Er jo et nyttig verktøy i futsal, men kan også bli litt skummelt dersom dersom motstander vinner ball. Veldig viktig å få avsluttet angrepene sine når man kjører overtalsspill. Ikke ta for store risikoer. For vinner motstander ball, så er det ganske åpent bak der. Riseth spiller ned til Mikkelsen. Mikkelsen prøver å chippe den opp mot Dale. Den Hedda van der Vel ut til innspark. 5 minutter og 18 sekunder igjen på kampuret. Sara Andersen prøver å finne Riseth. Går via en skjærtspiller ut til innspark. Andersen med ball. Mikkelsen. En mot Vågen. Godt brudd av Scheid. Mikkelsen og Lea Dahle prøver å kjempe den inn igjen, men Scheid vinner den. Her kan de få en sjanse med Van der Vel. Birte Kristiansen ute med en reddende hånd. Fantastisk keeperspill av den potensielle landslagskeeperen. Her kan Scheid komme igjen. Vågen. Ute Van der Vel. Hun er god langs kant, men Lea Dahle har de kjappeste beina i, ja, i hvert fall i Drammenshallen, kanskje til og med i Norge. Lynkjapp vingen til NTNU. Litt uheldig med touch der, men holder den i spill. Van der Vel
Her vinner Anthony I ballen, men Scheid står godt I forsvar. Klarerer den inn I klippene til Birte Kristiansen. Anthony setter I gang, Mikkelsen til Riseth. Riseth prøver å finne Mikkelsen igjen. Kjempe satt på midten her nå, blir frispark til Scheid, ser helt korrekt ut. Det altså det tredje frisparket til Scheid. Liselin Pedersen kommer seg forbi, kan skape overtall her nå Scheid, men Anthony forsvarer seg godt. Birte Kristiansen plukker den, har med seg Helene Mikkelsen på kanten, men velger å rode ned. Spiller til Lea Dahle, Lea Dahle til Andersen. Andersen har med seg Hesven opp på topp. God ball opp. Hesven holder på den, holder på den. Godt gjort, spiller ned igjen. Prøver å chippe den opp mot Lea Dahle, men den ballen går ut av spill. Det 3.25 igjen på klokken. Tett og jevn kamp. Mellom Scheid og NTNU. To lag som vet at denne kampen her, den kan bety veldig, veldig mye. Dersom... Ja, her kan NTNU komme. Scheid kjører overtal. Hedda Meier, hun god å vinne igjen ball. Og hun ikke minst god teknisk. Holder på den. Prøver å chippe den igjennom til Lea Dahle. Den går ut av spill. 2.54 igjen på klokken. Jeg skal gjøre mitt beste på å holde klokken på streamen oppdatert, men det vil bli vanskelig når det blir effektiv tid, så det blir et estimat på tida altså. Da det mye stopp og start. Og der keeper brukt to ganger ifølge dommer. Det Scheid-benken veldig, veldig uenig I. Det Ja. Ja, det dommeren unnskylder seg. Det lov å gjøre feil, og så lenge man retter opp I det, så går det fint. Det ser ut til at ja, vi skal stoppe klokken også. Det løses vel... Ja, nå det uenighet om hvem som skal få droppen. Scheid får den ballen. NTNU vinner den høyt. Hedda Meier, kan du komme på en sjanse her nå? Liselin Pedersen får... Klarert den ut. Nå vi inne I de siste to minuttene av kampen snart. Nå det effektiv tid. Vi skal som sagt prøve å holde oss ajour med kampuret. Kvandal med ball. 1.51 igjen på klokken altså. Meier. Han går ut av spill. Og vi inne I den effektive tiden, og det blir tatt en timeout. Og I det tas timeout, så skårer Solsiden på nabobanen. Kan informere om at det var tidligere NTNU-spiller Mari Juhl som satte den. Det altså stillingen 7-0 nå til Solsiden. Og det lukter vel fort et Solsiden-avansement med to seiere og god målforskjell. Då denne kampen her mot Scheid veldig, veldig viktig for NTNU. Den blir rett og slett utrolig viktig. En seier her. Så trenger man bare å vinne mot Tulløy for å ha en god mulighet til å gå videre til semifinale. Vi altså I en situasjon der... Man kan ende opp med tre lag på 6 poeng. Da vil målforskjellen være viktig å ha med seg. Og der vel timeouten over. Og vi setter I gang igjen klokken. Scheid kjører overtalsspillen og Liselin Pedersen. Kvandal. Ut på kant til Torsø. Det Kvandal som skyter. Den går over. Langball opp. Anthony prøver et skudd der Helene Riseth. Treffer nesten kamera. Og det altså 1.11 igjen på klokken nå. Vi prøver så godt vi kan å holde oss...
Asjur med kampure, men det ikke alltid like lett. Skal altså stoppe tida hver gang ballen ute av spill. Her kan Scheid kjøre overtal. Det de god på, men den ballen går ut av spill. Anthony prøver en lang ball opp. Liselin Pedersen får tak I den. Triller ballen av Scheid. Ballen går ut av spill. Innspark til Anthony. Ja, klokken vår litt feil. Anna Vågen I duell med Søberg. Søberg vinner den. Men så vinner Scheiden inn igjen. Kan skape noe helt på slutten her nå. Van der Vel med ball. Van der Vel spiller opp mot pivot. Ballen går ut av spill. Klokken stoppes altså ikke oppe på sekretariatet der. Det et halvt minutt igjen. Sekunder igjen. En tre minspark. Prøver en lang ball opp. Scheid vinner den ballen igjen. 20 sekunder nå. 20 sekunder med fortsatt spill. Scheid prøver å komme seg opp langs kant, men Anthony vinner ball. Her kan det komme på en sjanse. Det Heddermeier. Heddermeier spiller til en riset til Heddermeier. Det tre! Det tre! Nå der! Der setter Heddermeier den avgjørende skåringen for denne kampen. Flott kombinasjonsspill med Lene Riset på kant, og det 3-1 til Anthony. Med 11 sekunder igjen på kampuret. Og da ender nok denne kampen med en Anthony-seier. Den kan være utrolig, utrolig viktig. Den går ut av spill. Ja, vi ser at det ett sekund igjen på klokka. Og der kampen over. Anthony vinner altså 3-1. I en tett og jevn kamp mot Scheid. Og vi takker for følge. Neste kamp klokka 3. Da det Hulløy Bodø som står på motsatt banehalvdel. De spiller nå mot Solsiden. Der ligger de unna. Det blir en spennende og viktig kamp for jentene. Men før den tid så det alt som mulig å se NTNUs herrelag spille mot Nordheimsund. Den kampen har kampstart 13.30. Og streamast altså på samme YouTube-kanal. Og med det takker vi for følge for denne gang. Så sjås vi om 40 minutter. Ha det bra.